Da skal vi lage Polar Magnus. Det er jo en godt kjent flue dette. Hva skal jeg si om den da? Det er en god vinterflue da. Det er mange som har gjort det veldig godt med denne flua her. Det er jo Klaus Eriksen som har pimpet opp Magnus-flua litt, så... Ja, den binder jeg på en Jensen-krok faktisk. Tidligere bandt jeg den på den Pertis-kroken, men de her, for det første er de krokene her billigere, Jensen-kroken der. Det er saltvannskrok. Dette er en size 6, den heter Nymph. Veldig fin størrelse til den flua. Og kroken er veldig skarp og fin og tåler veldig mye, så... Men det er i hvert fall den kroken jeg bruker. Setter vi inn den. Sånn. Ok. Jeg bruker en rød Unitråd 6.0. Begynner vi på midten, så går vi bakover. Drar jeg den rett ved krokspis. Stopper jeg der, og så skal vi ha en marabou-hale. Da bruker jeg en chicabou. Full soft hackle with chicabou. Whiting Farms. Det er denne. Kan dere finne den? Produktkoden har dere der også. Og den har jo da, det er jo soft tackle, men du har også marabou-delen av nakken. Dette er jo alle soft tackler. Det kan jo brukes til alt mulig rart. Og så har vi den bakdelen her som er utrolig fin også. Så jeg plukker ut to veldig fine. Den var ikke noe fin. Skal vi se. Ta en igjen. Åh, der fikk vi to fine. Ta ut to stykker. Du må gjerne bare bruke en også, men jeg liker å bruke to på den flue her. Jeg får skikkelig mye bevegelse, så bare passer jeg på at de er like lange der. Og så pleier jeg å... Jeg samler det bare sånn. I fingrene. Så måler jeg til samme lengde som kroken. Slik. Der. Holder jeg den der, og så bare flytter jeg den venstre hånda mi over, så klipper jeg rundt kroken. Binder den mellom pekefinger og tommeltott, går rundt og opp og stram, og så tar jeg bare noen punktsuringer på 3-4 tørn. Så sklir jeg bare og har fingrene bakover sånn. Så binder jeg meg bakover til mottager, og så fram igjen. Pass på å ta noen gode, stramme tørns. Så sitter halen der. Det er mange måter å gjøre det der på, men jeg synes det er en kjapp og enkel måte. Du må gjerne... Ta bort all den underdelen på marabouen og sånn, men jeg synes det der blir, ser selv, det blir veldig fint. Binder ned stumpene. Sånn. Går vi frem, og så liker jeg å putte inn, binde på øya, før jeg lager kroppen, for da er det lettere for meg å se sånn cirka hvor de skal være, og så synes jeg får festet dem mye bedre. Så du kan si, hvis du lager kropp og alt dette her, så liksom får du litt for mye greier opp her, så får du liksom ikke bindt øynene godt fast, synes jeg da. Så vi går inn her med blanke mediumøyne. Du må gjerne bruke sorte øyne, eller... Men blanke gjør seg veldig godt på den flua her. Så jeg binder inn den. Og jeg binder inn på toppen. Surrer vi de fast, og jeg liker, som jeg har sagt mange ganger før, jeg liker å ta krysse over, ta stramme tørn foran, krysse over, holde den stramt og gå bakover igjen. Synes jeg det setter seg veldig godt. Oh ja. Så når det er gjort, så skal vi ha inn en ribb. Det er jo en kjapp flue å lage også, som ser bra ut, så det er noe av det vi absolutt vil ha. Så jeg går inn med en bruker jeg den her, 0,21. Det her er rester fra skjørefiske i fjor. Jeg kjøper alltid nye ruller hvert år. Det synes jeg er en god følelse når jeg kommer ut på en fiskeplass og har helt ny fortom. Det synes jeg er en del av hele greia. Så for at ikke den skal sklia, så kan du også lage bare en kjæringknute her. Slik. Liten kjæringknute.
vil ikke den sklia for deg. Sånn. Binder den bakover. Stoppe innbindingspunktet på halen der, og så skal vi lage kropp. Da bruker jeg Ice Dob Pearl. Ice Dob Pearl fra Hairline. Vanlig Ice Dob Pearl. Du kan ikke bruke UV Pearl, det er masse forskjellige pearler, men originalt vanlig Ice Dob Pearl. I hvert fall den jeg bruker da. Så prøver jeg å ta ut sånn at jeg klarer å lage hele kroppen med på en gang, men det er ikke alltid jeg får til det. Begynner vi bak, skal bare lage en forholdsvis fin og jevn kropp. Viktig nå å stoppe sånn som der, 2 millimeter foran. Litt 2,5 hvis man skal være helt nøyaktig cirka. Så skal jeg ha et grizzly hackle som palmer hackle, og da bruker jeg denne saltwater nakka mi, og den, hvor var det den bleia da? Grizzly saltwater. Der. Ta ut et hackle, og igjen her kan du bruke, her har jeg tatt ut et, hvilken lengde du vil ha, det velger du selvfølgelig selv. Her er i hvert fall den lengden jeg liker. Forholdsvis lange. Jeg er veldig stor fan av det. Ta tommeltotten min opp og hackle, pekefinger under, legger den under øyet der. Ta et par forholdsvis løstørn akkurat på stedet, og så går jeg fremover og strammer hardt. Sånn. Vipper jeg rundt. Klipper av den. Vipper tilbake igjen. Så er vi klare. Da har vi ribben vår klar, og vi har hacklet vårt klart. Begynner jeg med å ta et tørn foran. Tvinger jeg de fibra, første fibra bakover. Det er en nice look. Sånn. Et tørn foran, og så går vi bakover. Og her passer det med 3 tørn, cirka. Cirka 3 tørn. Tror det blir det. 1, kanskje 4. 2. Å, det blir 4. 3. På 4. skal det skje. Da går vi opp med den. Ta imot. Så jeg bruker mye fingrene med å klype. Jeg kan klype der, og da har jeg god tid til å ta tak i hackle med venstre hånda. Hente ribben med høyre. Låse ribben på toppen. Graven godt nede der. Ta ribben skrått forover. Og så går jeg med 2-3 millimeter mellomrom. Når jeg ribber frem. Som du ser, den monotron, den fanger ikke opp så mye av hackle-spissene heller. Kommer jeg opp her nå. Ta ribben opp. Trykker jeg med tommeltoppen på ribben, grovklipper jeg, for den er veldig lang, ribben min. Pinsjer jeg bindtråden mellom fingrene, sånn, rundt ribben, ned. Ikke der, der, stram. Hold den stramt, og så tar jeg noen stramme tørn på ribben. Går tilbake igjen. Oh ja, det sitter som støpt. Klipp av. Napp av hackle-spissen. Bruk den til en feit vaskebjørn. Bind tilbake alle fibre som eventuelt stikker forover der. Bruker jeg borrelåsbørsten. Ser, den henter jo opp det fibra som eventuelt har blitt ribba ned. Det er en ufattelig god flue. Jeg kjenner flere som har gjort det stort på den flua her, altså. Jeg har fått rimelig bra på den selv, og jeg har ikke fisket så veldig mye med en eget liv, for jeg har liksom hatt vaskebjørn og sånne ting, så, og andre fluer da. Men jeg vet det er mange som har gjort det stort på den flua her, altså. Virkelig gjort det stort. Så der er den delen ferdig. Da kunne du egentlig avslutte med et grizzly hackle nå, så har du en litt mindre flashy flue, eller vi klinner på nå en magenta. Skikkelig mega farge foran. Prøv å få ut et forholdsvis stort hackle. Ja. Den tar vi. Den godt la det være igjen et par sånne marabou. Bare et par stykker. Ribbe jeg ned i bånd. Så måler jeg til omtrent samme lengden som flua. Det er der. Napper jeg ut underdelen. Jeg vil bare ha den ene siden. Det er plenty, sånn. Vipper en rundt. Binder den inn i spissen, der hvor den, der sånn, akkurat der. Sånn. Samme da, tommeltott opp og pekefinger under. Da mener jeg oppe er liksom blanksiden av hackle da. Mot meg.
Der, bind fast, gå forover. Hold i tråden stramt. Må gjerne ta bretten bakover også, godt gjør det. Sikre den ekstra godt. Napp den forover, så er den klar til å hekle. Drar jeg de godt bakover, jeg skal legge de bakover, jeg tvinger dem bakover, klemmer med pekefingeren bak. Sånn, ja. Samme her også. Jeg skal ligge som en sånn krage rundt flua. Der. Opp med hekkelstumpen, kryss tråden din, og så liker jeg å binde fast den under. Og der liker jeg å få et par deilige stramme turns. Så får en holdbar og fin flue, sa han. Klipp av den. Uten å ta bindtråd. Oh yeah. Du ser de hekla der er litt lengre enn kroppshekla. Så får liksom den der, den looken der liksom. Ikke sant? Ok, og så tar jeg et par 8-tals turn, bare for å bygge opp litt hodet. Så tar jeg et par tørn foran, avslutter da med whipfinish, så ser vi at alt ser bra ut, sitter bra. Min nye Petit Sean. Whipfinisher. Som er helt ærlig, jeg sleit litt med den i begynnelsen, jeg ble ikke vant til, men nå har jeg sittet med den, og den er, nå vil jeg ikke bruke noe annet. Jeg er kjempefornøyd med. Klipp av tråden. Den kan jeg sterkt anbefale. Absolutt. Den funker altså. Den er litt sånn rar i begynnelsen. Jeg skjønte ikke helt prinsippet, men så plutselig bare, åja, leste jeg instruksjonen, og så skjønte jeg selvfølgelig hva jeg testet feil. Så den burde du prøve. Ok, da avslutter vi med å lakke. Og Polar Magnus er ferdig. Og jeg har sagt det her kanskje før, men jeg sier det gjerne igjen. Jeg lakkerer alltid fluene mine minimum 3 ganger. Jeg tar på et lag, godt lag i begynnelsen. Nå er jo unitråd, en vokset tråd, så den trenger å få trekt inn litt før du legger på neste trag, eller neste lag. Så jeg legger på nå, og så binder jeg kanskje, sier du skal binde 5 av dem i år, binder du 5 stykker da, 5-6 stykker, 6 stykker kanskje. Så setter du på foam, og så lar du den tørke litt, og så legger du på et lag til, og så lar du den tørke, og så lager du et lag til. Så har du en flue som holder mye, mye, mye lenger. Det vil jeg sterkt anbefale at du gjør. Så der har du da Polar Magnus. En skikkelig råtass av en flue, altså. Det er det absolutt. Så lykke til, folkens, og skitt fiske!